folkens. Hei, folkens. I dag er det den 14. desember. Drekk ut av nye. Sånn. Og i dag tenkte vi skulle ha oss litt av konkurranse. Duell, altså. Vel om jeg gjør deg. Kanskje bare å lete på bosakene. Her er altså det vi skal konkurrere med. I tillegg til to pakker skum nissa. Reglene er altså det at vi skal bare prøve å bli kvitt dette her. Den som klarer å bli kvitt dette her fortest. Og vi kan drikke brus og skum i den rekkefølgen vi vil. Jeg synes ikke like å anså julebrus ennå. Klar, ferdig, gå! Når nettene blir lange og kulla setter inn, så sier vesle musemor til ungeflokken sin. Hvis ingen går i fella, men pass seg for dem, skal alle sammen snart få feire jul igjen. Hei, sang og hopp, sang og faller av det råd, om julekvelden nå skal alle sammen være bra. Hei, sang og hopp, sang og faller av det råd, om julekvelden nå skal alle snart få være bra. Kjenner opp av det. Jeg skal aldri mer rette skumgummi etter dette her. Ligger litt etter nå. Jeg vet ikke, men jeg er så gært på kornet. Det er helt jævlig. Åh, jeg gir den over, jeg kan si, for dette er greit skjøyma. Åh. Siste. Apostel nå, nå kommer det. Det er raskt, men så greier jeg ikke. Skål. Nei takk, dette er ikke noe skål for. Nå har vi vinneren. Kom an. Ganske tidlig vinner. Ja, herregud, jeg måtte nå hjemme på målstrekk. Men jeg tror ikke også jeg må på doen, tror jeg. Ja, sånn går det. Kanskje tror dere det var premie dette her i det hele tatt før den første plass. Andre plassene sitter like heller. Hvor spyr sør meg også?